Asker og Bærum Lokal-TV er en liten bedrift med 8 ansatte og er eiet av 4 av oss. Vår målsetting er å lage god lokal-TV for hele Asker og Bærum. Dessuten så ønsker vi å være med på et fremtidig TV 2 etter ordførermodellen. I stedet for å lage et TV 2 som er basert på skattebetalernes, det vil si lisensbetalernes penger, og styrt fra NRK, ønsker ordførermodellen at TV 2 bygges opp av de lokal-TV-stasjonene som allerede eksisterer i dag. Hvis dette drives kommersielt, altså med reklame, betyr det at lisensbetalerne ikke er med å dekke finansieringen av et nytt TV 2. Og etter vår mening blir dette også et godt alternativ til de satellittkanalene som eksisterer i dag. Dette programmet det lager vi fordi vi ønsker å informere dere om den situasjonen lokal-TV-ene i Norge har i dag. Det er et nettverk av lover og instanser vi må forholde oss til, og det er vanskelig å navigere i dette farvannet i tillegg til at lovene stadig endres. Vi ønsker å lage god lokal-TV og å kunne arbeide på lang sikt og ikke som nå fra måned til måned. Det viktigste spørsmålet det er vel kanskje om lokal-TV-en i det hele tatt har sin misjon i nærmiljøet. Ja, jeg ser det vel egentlig sånn at det å ha et lokal-TV er egentlig like betydningsfullt som å ha en lokal presse. Og vi er vel alle enige om at den lokale avisen vi har, den ville vi nødig vært foruten. Gjennom TV så kan man gjøre ting litt annerledes, men du fokuserer allikevel på det som foregår her i lokalsamfunnet på en helt annen måte enn du vil få til i det riksdekkende fjernsynet. Og jeg tror det er verdifullt at man også får frem disse lokale problemstillingene, lokale begivenheter, i en egen sending. Det betyr ganske mye, og vi har erfaring for det. Spesielt dette filmhjørnet som dere viser. Det har vi fått positive reaksjoner på ved flere anledninger. Og jeg tror at det har en spesiell betydning for ungdom. Vi opplever at ungdom ikke leser så mye aviser og ser på annonsene der, men at de har det lettere for å forholde seg til elektroniske medier, sånn på TV. Og når det da blir bekjentgjort filmprogram på den måten, så tror vi det er veldig positivt. Ellers så er det positivt selvfølgelig at dere er så velvillige å ta med meldinger om kulturarrangementer i kommunen. Det eneste jeg kanskje kunne ønske meg, det var at dere fordypet dere litt mer i det stoffet, fordi jeg er et veldig aktivt kulturliv i kommunen, som dere vet. Og vi skulle ønske at dere laget litt mer håndfast stoff på akkurat det da. Det blir jo et ressursspørsmål, men har du inntrykk av at det er slik at når folk har sett et kulturtilbud på TV-en, så kommer de og benytter seg av det, for eksempel kinoen? Ja, jeg tror det. Og jeg tror, det gjelder jo kino spesielt, men jeg tror også at andre kulturtilbud er attraktive når de kommer på TV, av en eller annen underlig grunn. Hvis dere for eksempel lager reportasje på en kulturbegivenhet, så tror jeg folk synes det er interessant, og de synes det er litt spennende om de kan se seg selv på TV, og de synes det er litt mer blest om det kanskje, fordi at media interesserer seg for akkurat det tilbudet. Det var ikke så lett å holde kamera støtt i den tidligste periode av Asker og Bærum Lokal-TVs liv. Hei og velkommen til Asker og Bærum Lokal-TV. Nå er det uten tvil høst, og det beste beviset på det er vel... Ja da, det er meg. Jeg håper også dette er et bevis på at vi har blitt bedre etter hvert. Dette er fra en av våre aller første sendinger i Asker og Bærum Lokal-TV. Dernest må vi spørre om, hvis det er slik at lokal-TV-en skal finansieres med reklame, er det vilje blant annonsører til å satse reklamepenger på lokal-TV? Tore Signes, hva betyr det for en av de største lokale bakerne å ha et lokalt annonsemedium i tillegg til Bustika? Ja, jeg vil jo anta at det betyr det at vi har fordelen av og der også liksom å tilhøre lokal miljø fremfor konkurrentene da i bakerbransjen. De har jo hele landet som marked. Vi har jo stort sett Asker, Bærum og Oslo, så derfor så passer jo det godt for oss. Vi blir mer identifisert med lokalmiljø, ikke sant?
Du er ikke bare baker, for å si det sånn. Du er aktivt engasjert i vårt lokalmiljø. Hva tror du lokaltiven betyr for miljøet her? Det gir vel en mulighet for befolkningen til større tilhørighet, kan jeg tenke meg. Det er vi vel oppmerksom på betyr veldig mye for lokalbefolkningen, og det er vel med på å gi mye innenfor det. Ja, for oss så er det egentlig en naturlig følge av den europeiske satsningen som Toyota gjør gjennom TV. Og når man da har et lokal-TV som har samme kvaliteten som det Asker og Bærum lokal-TV har, så synes jeg det er naturlig at vi er med der. Er det et behov for dere å kunne annonsere på lokal-TV? Ja, det er klart at valget av medier er alltid gjenstand for diskusjon, og egentlig vanskelig å forutsi effektene. Det vi har kunnet registrere er at den effekten vi har hatt gjennom bruk av lokal-TV har vært god. Har du inntrykk av at det betyr noe for lokalmiljøet vårt i Asker og Bærum at vi har lokal-TV? Ja, det har jeg i hvert fall helt klart en positiv inntrykk av, og det må jeg innrømme at jeg ser en del på det selv også. Stort sett så annonserer vi på riksbasis over landets aviser, og hvis vi skal ha en spesiell kampanje, for eksempel i Asker, da, som blant annet nå når vi skal ha et jubileum, så lønner det seg å ha noe sånt lokalt som vi kan gå inn på, og da er det fint med Asker og Bærum lokal-TV. I år er det 8 år siden de første lokal-TV-ene fikk sin konsesjon, og Asker og Bærum lokal-TV, vi fikk vår konsesjon for 3 år siden. Etter 8 år er det enda ikke blitt slik at vi har fått faste lover og regler å holde oss til. Vi vet enda ikke hvordan vår fremtid vil bli. Utviklingen er altså ikke blitt slik den var tenkt. Vi mente jo at i et samfunn med ytringsfrihet som Norge, så var det helt naturlig at folk også kunne ta i bruk moderne medier, da, som radio og fjernsyn, ikke bare aviser. Og vi ønsket da å starte i det små. I 1981, rett etter regjeringsskiftet, så ga vi de første tillatelsene til å drive med nærradio og lokalfjernsyn. Og vårt håp var jo da at man en rekke steder i landet skulle få disse lokale mediene på samme måte som man hadde lokale aviser. Da fikk jo ikke Høyre beholde makten så lenge. Har utviklingen blitt slik dere hadde tenkt? Nærradioene kom jo godt i gang, og den utviklingen har fortsatt. Det viste seg at det var umulig for den nye regjeringen å stoppe det, og en del av dem var vel også etter hvert blitt overbevist om at det var riktig å ha nærradioer. Så her har vi jo da sett at disse har blomstret opp, og de har også fått reklame som finansiering. Når det gjelder lokalfjernsynet, så har jo utviklingen stoppet nok så mye opp, og det skyldes selvfølgelig først i rekke at det er veldig kostbart, det er jo mye dyrere og vanskeligere form for produksjon enn nærradio, krever mer penger, og de har ikke noen gode inntektskilder. Vi mente jo at de skulle få lov å finansiere dette gjennom reklame, men det har altså flertallet på Stortinget og regjeringen enda ikke sagt ja til. Det eneste som ikke har fått reklame, det er jo faktisk lokal-TV sendt over kabel, for hvis man sender over satellitt, så har man lov til å ha reklame. Tror du at dette vil bli endret? Ja, jeg tror jo at før eller senere vil det komme, og nå har Stortinget nettopp da fattet et vedtak som går ut på at lokalfjernsyn som sender over Eter også skal få lov å bringe satellittsendinger fra utlandet med reklame. Og det er vel et nytt lite skritt på veien til at de også kan bringe egne reklameinnslag. Jeg tror det er den eneste muligheten dersom man ønsker et variert mediemangfold på TV-siden i Norge, og utbygging av konkurrenter til NRK, altså et norsk TV 2, så må man tillate reklame i fjernsyn. Hva tror du det skyldes denne nesten diskrimineringen av stasjoner som vil sende over kabel slik at de ikke får lov til å ha reklame? Hva skyldes denne diskrimineringen? Ja, du mener at lokalfjernsyn ikke får lov til å sende med reklame? Det tror jeg skyldes at Arbeiderpartiet er redd for å få at det skal bygges opp konkurrenter til NRK. De vil for enhver pris beskytte det tilnærmete monopol som NRK i dag har på å sende fjernsyn i Norge. Og de legger da, så lenge de kan, hindringer i veien for at andre skal få lov til å gjøre det, bygge opp slagkraftige TV-sendinger. Men det har jo lov til å sende på satellitt, og det går jo ut på ett, det. Det går jo ikke helt ut på ett. Det er jo en litt mer tungvint form å gjøre det på, da. Det var jo en tillatelse som nærmest ble presset gjennom av folkemeningen i forbindelse med den såkalte TV3-saken, hvor statsråd Bakke måtte foreta en helomvending og gi klarsignal for dette. Og da
fikk man altså samtidig klarsignal for at norske sendinger som ble sendt opp på satellitt også skulle få lov til å bli tatt ned. Men det kom jo temmelig motstrebende. Og jeg tror jo også at før eller senere så vil man få lov å sende med reklame i vanlig lokalfjernsyn i Norge, uten å måtte gå omveien om satellitt, men det er bare et spørsmål om tid, altså. Og mens vi venter på dette, så er det mange som får så store problemer og blir så frustrert at de er nødt til å legge ned, og de er veldig uheldige. Vil du oppfatte lokal-TV som kultur? Ja, i høy grad. Media, det er en del av vår kultur, og som er helt nødvendig, og blir mer og mer viktig etter hvert som informasjonssamfunnet utvikler seg. Også lokalt, ja, absolutt. Jeg synes jo det er synd at man altså ikke nå har skåret igjennom dette, og sagt at også lokal-TV kan finansieres gjennom reklameinntekter. Jeg skjønner jo det at det går an å liksom omgå disse bestemmelsene, ved at man sender tingene opp til en satellitt og tar dem ned igjen. Men det er jo litt kronglete å gjøre det på den måten da, når man kunne bare sende direkte på et kabelnett. Så jeg synes det viser altså at man inntar holdninger her som er veldig dogmatiske, og som har liten praktisk effekt i dag da, men som fører til ekstra kostnader for de som skal drive med dette. Så jeg skjønner ikke hvorfor man ikke nå kan liksom skjære igjennom og bli ferdig med denne diskusjonen.